Yo, yo, mitt navn er Hakim, og dette er Hakims hus. Vi satt på T-banen hver lørdag, mamma viser meg stasjoner. Jeg så alt, så ut som en verden hvor man tjener mye. Hva tror du låta handler om? Man er ung. Låta handler om liksom, hvordan jeg var som ung. Mm. Hvordan jeg så alt på som uskyldig. Ja. Jeg trodde liksom at alle hadde penger, men egentlig, det er ikke sånn. Er det noe som du på en måte har sett når du var liten, og når du plutselig har blitt eldre, så har du liksom skjønt det mer? Mm. Penger. Penger. Fattigdom. Fattigdom, ikke sant? Fattigdom. Vanskelige situasjoner. Mm. Når man er ung og du ser... Vi bor jo i Oslo, liksom. Mm. Man ser different stuff. Mm. Jeg kan gå... Jeg føler liksom, ok, vi har det... Min familie har det bra. Mm. Vi lever, liksom. Vi har mat på bordet. Og så, nei, så blir jeg eldre, ikke sant? Mm. Og så er det sånn, jeg skjønner liksom hvor mye mine foreldre slet. Jeg skjønner liksom hvordan man tjener penger, og man må jobbe for det. Ingenting kommer gratis. Vi er på samme bølgelengde, fordi jeg som liten, jeg trodde at alle hadde penger. Jeg trodde at alle voksne hadde det bra, og jeg trodde liksom at alle var lykkelige. Men jo flere ting jeg så begynte jeg å skjønne, det er ikke sånn verden fungerer, liksom. Du er jo rapper. Man ser at ting begynner å skje. Er det liksom, har det vært vanskelig å starte med det? For jeg føler på en måte at vi er fra liksom, samme miljø, samme religion, alt det der. Det var vanskelig å starte og komme i gang. Det tok meg jo ett år å si til mennesker ja, jeg rapper, liksom. Mm. På grunn av at folk har fordommer mot alt. Mm. Når jeg ser tilbake på det, hvor jeg først kom ut med den cypheren min, når jeg fikk den responsen jeg fikk, altså alle andre hadde jo respons. Jeg fikk jo respons av mange. Mm. Men når det kommer fra mitt folk, og der jeg er fra, de jeg ser på, liksom de jeg møter i hverdagen min, responsen jeg fikk var syk. Jeg er jævlig fornøyd. Liksom, jeg ser hvor mye støtte og kjærlighet jeg har rundt meg, og det er sykt. Jeg har jo familie i Ghana også, og jeg hadde aldri trodd det, men de er skikkelig, skikkelig støttende. Akkurat. Skikkelig gira. Akkurat, vi undervurderer det. Vi undervurderer familien vår som bare det. Det er det. Man vet egentlig ikke før man på en måte har snakket med dem, og at de ser at du liksom brenner for det. Ja. De vil bare ikke at du skal være useriøs. Akkurat. Det er det eneste. Da du var liten, tenkte du noen gang på at du skulle bli rapper? Ja, eller jeg trodde aldri jeg kom til å bli en rapper, men jeg hadde jo liksom... Det var min drøm da, å liksom stå på en scene foran 100 000 mennesker. Så du har alltid hatt den? Siden du var liten? Siden jeg hørte på Lil Wayne. Hva? Jeg sverger! Jeg, som liten, jeg trodde aldri jeg skulle bli artist. Ikke sant? Jeg trodde aldri jeg skulle bli artist før 2015. Ja. 2015-16. Før H-Chef Remixen. Ja, ja, riktig. Jeg vet, jeg husker. Når musikken bare plutselig kom inn i bildet, da skjønte vi liksom, ok, det her er det han kommer til å drive med. Og det er det de sier liksom. Og det her skjedde når jeg var 18 år. Og skjønner du, og du vet, når du begynner med ting, når du er 18 år, da er du mer innstilt på at du vil drive med det. Akkurat. Fordi du har liksom, du har vokst opp til å liksom skjønne at dette her er noe jeg kan gjøre. Akkurat. Bare jeg gjør det på en riktig måte. Akkurat er det. Bare du gjør det på en riktig måte. Om du kunne gått tilbake 7 år, hva hadde du sagt til deg selv? Hold ut. Hold ut? 2 år, altså. Hold ut. Ikke sant? Ting blir bedre, altså. Hold ut. Tålmodighet. Tålmodighet. Akkurat. Gi det tid. Det er det jeg hadde sagt til meg selv. Hva med deg? Om jeg kunne gått 7 år tilbake, så hadde jeg sagt til meg selv, fortsett med det du gjør nå, fordi jeg er fornøyd med hvor jeg er nå. Ikke sant? Ja. Så fortsett med det du gjør. Egentlig fortsett med det du gjør. Ikke sant? Ja. Det var hyggelig å prate med deg. Ja, veldig hyggelig å være her. Tusen takk for at du kunne komme. Selvfølgelig. Tusen takk til dere. Tusen takk. Dette er vår Hakims hus. Sol og lille mamba, jobb, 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 jobb. Bry meg om hvem jeg vet jeg må.